Ingenting er avgjort ennå. Det kan fortsatt være Baku som vinner. Ja, hvis Oslo vinner, så er det slutt på Cæsar. Ja, men det har ikke gjort meg noe. Trenger et nytt personalrom. Snobb du, eller? Ja, men jeg mener det. Hilde, ta oss og skjenke litt sjampis. Vi tar seieren på forsket, du. Eller sorgene. Champagne! Ingenting er avgjort enda. Nei. Jeg blir helt skjelven, ass. Tenk å miste Hotel Cæsar, da. Cæsar er jo selve midtpunktet i livet, ikke sant? Så det er jo ikke til å holde ut. Jeg føler meg helt svak, ass. Jeg visste ikke at det betydde så mye for deg. Om det gjør, da! Kanskje bare fordi jeg er så sulten. Så hold kjeft og spis, da. Men jeg skal begynne i morgen, altså, Svein. Da lover jeg. Nå begynner jeg. It's been a long and exciting day here in Milan. And I'm proud to announce that the 2018 Winter Olympics has finally found a home. A home that we are certain will carry the Olympic spirit into the future. The IOC has the honor to announce the host city for the Winter Olympics for 2018. The decision is Baku. Farmor? Farmor, går det bra med? Oi, oi, oi. Nå går det bra. Ja.